Denne filmen skal handle om ørets anatomi. Øret består av tre deler. En yttre del, mellomøret som er luftfylt, og det indre øret som er væskefylt. I det indre øret så har vi selve hørselsorganet og likevektsorganet. Det yttre øret, dette her, består av øremuslingen, som er en hudkledd bruskplate. Den er til for å fange inn lydbølger, sånn at vi forstår hvor lyden kommer fra og kan snu oss etter lyden. Så har vi denne yttre øregangen. Det er en hudkledd kanal som er rettet innover og litt fremover mot trommehinnen. Og den lager ørevoks. Og den ørevoksen, den er viktig. Det er ikke noe som skal fjernes. Man skal ikke rense øregangene med Q-tips. Funksjonen til ørevoksen, det er å fange opp små fremmedlegemer, så den fungerer som tårevæsken i øyet. Så den skal kun fjernes hvis den er kosmetisk skjemmende, at den ligger sånn på utgangen her, eller at det blir som en sånn tett propp, for da stenger du for lydimpulsene. Dette er bildet av en vakker, perfekt trommehinne. Det er en løvtynn bindevevsplate i enden av yttre øregang, og den er spent opp omtrent som et trommeskinn, derav navnet. Den trommehinnen, den danner et lufttett skille mellom øregangen og mellomøret. Og når lyden kommer inn gjennom øregangen, så blir det svingninger i lufttrykket som setter denne trommehinnen i bevegelse, sånn at den vibrerer. Her, akkurat her, så ser dere et lys. Og det betyr at den som har tittet inn med et instrument med lys på, kan se at dette er en helt normal trommehinne. Hvis det for eksempel hadde vært væske eller verk der, så hadde denne lysrefleksen blitt borte. Her er mellomøreknoklene. Det er hammer, ambolt og stigbøyle. Stigbøylen er for øvrig den minste knoklen i kroppen, og de er vakre, spør du meg. Mellomøret utgjør en liten, luftfylt grotte. Og stigbøylen, den der, fotplaten der, den dekker det ovale vinduet og er da inngangen til det indre øret. Disse mellomøreknoklene, de danner da et mekanisk system som overfører disse lydimpulsene som kommer fra utsiden gjennom øregangen. Den trommehinnen blir satt i vibrasjon. Vibrasjonen overføres til mellomøreknoklene og når da det ovale vinduet. Så forplanter vibrasjonen seg til dette væskefylte sneglehuset, og det dannes hørselsimpulser. Og derfor er det så viktig at dette mellomøret er luftfylt, for hvis det er væske og puss her, så blir det en veldig dårlig overføring av lydvibrasjoner. Dette er øretrompeten. Det er en kanal ned til svelget, sånn at lufttrykket i mellomøret her er det samme som i omgivelsene. Og det er også lett å se at i og med at dette er en kanal ned til svelget, så kan man lett forstå at når man har infeksjoner med bakterier og virus i svelget, så kan det lett krabbe opp til mellomøret, og mellomørebetennelse er jo den vanligste infeksjonen som småbarn har. Passasjen gjennom denne øretrompeten er normalt blokkert av en slimhinne her. Men når vi svelger og beveger kjevene, så blir det et mekanisk drag som åpner kanalen, og da blir det fri luftstrøm mellom svelget og mellomøret, og det er kjempeviktig at det er fri passasje her. Kanskje har du tenkt over at det er ekstra vondt å fly når du er forkjølet. Hva skyldes det? Du føler jo at du virkelig har dotter i ørene, og det er helt riktig. Det er dotter. Vi kaller det for flyøre, og da er det sånn at ved en forkjølelse så hovner denne slimhinnen opp, sånn at kanalen ned til svelget, den klarer vi ikke å åpne, selv om vi både gjesper og tygger og svelger og gjør alt vi kan. Og når da flyet letter,
så blir lufttrykket i kabinen lavere, mens lufttrykket i mellomøret blir uendret hvis øretrompeten tett. Dermed så vil trommen bule ut her i yttre øregang, og vi føler at vi har dotterørene, og det har vi også hvis vi hadde tittet inn. Litt etter litt så vil noe luft slippe ut gjennom øretrompeten, og da vil forholdene normalisere seg og plagene forsvinne, helt til flyet begynner å gå nedover igjen. Da stiger trykket i kabinen, mens trykket mellomøret får bli lavt. Ved hoven slimhinne så fungerer øretrompeten som en ventil, sånn at svært lite luft passerer fra svelget og inn i mellomøret. Dermed så presses trommehinnen kraftig innover, og det enda mer smertefullt enn at vi har dotter. Og hvis vi hadde testet hørselen, så ville vi funnet ut at den var veldig nedsatt. Det blir veldig dårlig bevegelighet i trommehinnen, og det blir dårlig lydoverføring. Og så har du kanskje vært på flytur og hørt noen hjerteskjærende skrik fra små barn. Og det enda vondere for dem, fordi de anatomiske forholdene annerledes. Tuba auditiva rett og slett har en mye smalere diameter enn hos voksne. Så når de blir forkjølet, så hovner det altså mer opp, og det mye mer smertefullt.